Ja, da skal jeg lage en kort video hvor jeg snakker litt om hvordan du bruker og setter opp kombobokser i Microsoft Access. Det første vi kan gjøre, er at vi setter opp en enkel komboboks. Tegner den opp her. Da får du opp en sånn hjelper som kommer opp. Da har du to muligheter der. Jeg kan vise begge to. Det første er at du kan enten hente ut fra en tabell eller spørring. Da har jeg satt opp en enkel tabell, bare noen tulledata, som vi kan bruke som test. Så vi kan velge den. Det vil også fungere til å hente ut fra spørring, hvis man er satt opp da. Men framgangsmåten er den samme. Da kan du trykke neste når du har tatt valgt tabell. Da kan vi ta med alle feltene. Da blir alle inkludert. Hvis jeg hopper til neste, da, så går det an å sortere. For eksempel hvis vi hadde ønsket å skulle sortert etter ID nå, så kunne vi satt opp her. Da går det sånn til å sette opp neste mål, hva som skal sorteres etter neste, og så videre. Da vil det først gå ID, for eksempel 1, 2, 3, 4, og så videre. Så for eksempel hvis jeg hadde målenheten da, så ville det gått alfabetisk, og så videre. Da går det til å sette både fallende og stigende. Og da går det an å gjemme hovedkolonna, som er det ID, den kan gjemme vekk. Da ser du kun målenheten og mengde, for eksempel. Kan gi en label. Trykk på finish. Som vi ser da, så kommer kilometer da opp, eller meter. Det som også går an. Kan bare lage en ny boks. Det at du kan velge å skrive inn verdiene for hånd. Da velger du heller den nederste valget her. Trykker på neste. Da får du opp en liste da. Her kan du velge for eksempel at hvis du vil ha to kolonner, så kan du sette opp det også. Det bestemmer du selv. Da kan du fylle inn data her. Og så videre. Kan du fylle inn sånn. Trykker på neste. Og her ser du at du kan velge mellom hva som skal være standardverdien som velges da. Så for eksempel lager kolonne 2 her da. Så kan vi se at de kommer opp begge to her. Men hvis vi hadde laget en enkel knapp nå. Og der vi, ups, der vi sier at vent da. Se hva som navnet på en kombo 2, ja. Da henter vi bare ut verdien derfra. Så gjør det nå da. Så kan du se at hvis vi velger det her nå. Da printer den den andre kolonnen. For det var den vi satt opp som hovedkolonne. Samme måten her. Så vil den printe den andre kolonnen. Men hvis du skal bruke det i kode, så spiller det egentlig ikke så stor rolle hva du har satt opp som hovedkolonne. Fordi det er mulig å angi det der manuelt. Hvis vi i stedet for å si det verdi her, så kan vi si kombo 2 column. Da har du en indeks der. Da går det til å si column 0. Hvis vi sier det, så går vi tilbake hit. Det er den komboboksen der vi hadde vært den andre kolonnen som verdikolonnen. Så vi trykker her nå. Da kommer det opp test, ser du. Del av det er den første kolonnen. Samme her ellers. Et annet fint triks der er at på den kolonnen, her er det angitt kolonner. Du kan også velge å angi en spesifikk rad, for når du kun angir kolonner, så tar den den valgte kolonnen fra den raden som brukeren har valgt. Hvis du av ærende grunn ønsker å vise noe spesifikt selv, så går den til å angi rad spesifikt. Det kan brukes i samarbeid med for eksempel en for loop, hvor du har en teller, eller videre. Så vi setter en 1 her da. Kan vi lagre det. Så går vi tilbake hit, så kan vi se at nå er det satt opp på den øverste. Vi trykker der nå. Så printer den likevel det nederste. Den ellers. Vi valgte at det skulle vises fra den første kolonnen. Og så nummer 1. Det vil si, det begynner jo på 0, så det her er nummer 00. Og der er det 10. Her er det 01. Og der er 11. Så videre. Så det er en meget praktisk måte da.
og brukes til mye. Ellers så går det også an til å sette opp, som du så her for så vidt, hvis du er listet, at det kommer opp. Du kan også velge å sette opp det der manuelt. Hvis du merker kombobokser, så kan du gå på Row Source. Den er satt opp her, ser du meg spørring. Det skriver rett inn. Det var satt opp via den hjelperen. Du kan også sette opp den manuelt selv hvis du ønsker det. Da kan du enten kan du sette den direkte til en tabell eller spørring herfra. Bare må velge Row Source. Hvis du gjør det, så går hit. Da kan vi se at det er dem her begge to. Da er nok ID'er også, men jeg vil anta at, ja. På den første, her står det column count, det er jo tre kolonner, siden det er tre felt fra den tabellen. Den første er satt med vidde på 1 cm. Hvis du endrer på column width her, så går det an å vise alle sammen. Og hvis du vil gjemme et spesifikk kolonne, for eksempel her midt i, så kan du sette det til 0 cm her. Hvis jeg gjør sånn her nå, så setter jeg den i vidde til 0 cm. Så går vi hit på form view. Da ser vi at den viser bare ID'en og mengden plutselig. Den viser ikke navnet på målenheten lenger. Det er bort vekk. Så måtte vi sette den her til tall 1. Sette den siste til 0. Kan jeg fortsette den først, sette den første til 0 igjen? Vent da. Sånn. Vi går opp her igjen. Da får vi kun opp den ene målenheten. Det er også en fin måte å trikse til selv. Hvis vi vil sette opp da dataen manuelt, så går den til her, ta vekk den som kommer opp dit. Så kan du enten trykke her på de tre dotene. Da får du opp en spørringsveiviser, så du kan bruke til å lage manuell spørring. Kan du dra inn her, for eksempel. Du kan også velge dersom du synes det er bedre, og høyreklikke oppe på det her. Du trykker på SQL View. Da går den til å skrive inn spesifikt hva du vil hente ut selv. For eksempel her nå, så står det ID. Da kan vi velge i SQL View og skrive TBL, for table, ID, komma. Hvis jeg lagrer det, og går tilbake hit, da ser du at det kom ID opp hit. Det går an. Det som også går an, hvis du vil ha den spørringen her, for å kunne endre lett på spørringen senere, så går det an å trykke på CVS. Da går det an å lagre den som kan bare spørre inn da. Hvis du tar OK der, kan vi lukke her. Da ser du da spørre om du vil lagre endringene du gjorde, og oppdatere kombobokser. Da sier du ja. Da ser du da, vi har fått en spørring her. Nå er også den kombobokser basert på den spørringen, så hvis vi sletter spørringen nå, så vil du miste dataen. Nå har du dataen her. Så vi går hit nå, så sletter vi den spørringen. Da ser du at du får en feilmelding, for det eksisterer ikke en spørring lenger. Tom for data. Hvis du vil unngå det, hvis du ikke trenger spørringen, så går det annet. Enten, og da setter du på samme måten her. Du drar det du vil ha, for eksempel den og den. Så kan du bare trykke på close direkte. Ikke trykk på CVS, kun på close. Da får du den samme meldingen om du har lyst til å lage endringen. Da sier du ja. Da ser du at da kommer det select-setning hit. På samme måten, hvis du er litt dreven i SQL, så kan du rett og slett bare skrive inn selv hva du har lyst til å hente ut. Nifstab skriver den her, table ID. Skal vi gå hit? Stemmer det. Vi må vel for så vidt også gå på format. Så må vi endre column count til 1, for nå har vi bare en kolonne. Så kan vi endre til 2 cm da, sånn at det er synlig. Det er jo med vidda å gjøre på dataen der. Da får vi det opp igjen. Så mye annet er det vel egentlig litt å si. Så da tenker vi konkludere den videoen der.